Det var en gang en bonde som hadde tre sønner. Til gården hørte en stor skog, og den ville faren de skulle ut og hogge. Sønnene hadde liten lyst til dette, men langt om lenge fikk faren dem i vei. Først skulle den eldste sønnen prøve seg, men da han kom et stykke inn i skogen, møtte han et digert troll. Jeg åker du i min skog, så skal jeg drepe deg. Og dermed kan du vite at gutten ble skremt og strøk like heim. Den neste dagen skulle den andre sønnen prøve seg, men det gikk han likedan. Den tredje dagen la Askeladden i vei, og som niste tok han med seg et fersk hvit ost i skreppa si. Da han hadde hogg en liten stund, kom trollet. Han er jo kjent over hele bygden for å være så mundra.
Og får han min prestekjole på, så tror nok kongen sikkert at det er meg. Ja, det skal jeg gjøre det. Neste dag kom klokker til kongsgården med prestens kappe og krage på. Der tok kongen imot ham ute på svalen, både med krone og spir, og var så gild at det lyste og skjene ham. Nå, er du der, prest? Ja, jeg er da det. Det er sikkert nok. Ja, si meg nå først. Hvor langt er det fra øst til vest? Ja, det er en dagsreise til. Hvordan det? Jo, solen står opp i øst og går ned i vest, og det gjør den fin på en hel dag. Jo, men si meg nå, hva mener du jeg er verdt, slik som du ser meg her? Tja, Kristus ble taksert til 30 sølvpenger, så jeg tør vel ikke sette deg høyere enn til 29. Nå, men siden du tror du er så klok på alle måter, så si meg, hva står jeg og tenker på nå? Jeg tenker vel på at det er presten som står foran deg. Ja. Men sannelig tenker du ikke feil, for det er klokkeren. Nå, er det slik å forstå, så reiser